Velkommen. Takk. Og hva kan jeg hjelpe deg med, Louise? Jeg har veldig mye vondt i hodet og migrene. Akupunktur er en flere tusen år gammel behandlingsform. Ved hjelp av akupunkturnåler, kopping og moxa så stimuleres chi, og energisirkulasjonen opprettholdes. Det stimulerer også stedet der energien er blokkert. Det forskes verden over på akupunktur, både for å bekrefte årelang erfaring, men også for å bringe ny kunnskap inn på fagområdet. Så ifølge Sun i 2008 og Melkart i 2001, så viser resultater fra forskningen at akupunktur gir bedre effekt ved hodepine og migrene enn det simulert akupunkturbehandling eller medikamentbehandling gir. Videre så viser en forskning fra Vickers fra 2004 at omfanget på hodepine og migrene ble redusert ned til 22 dager per år for de som fikk akupunkturbehandling. Personene som var med i denne gruppen gikk mindre til fastlegen, fikk redusert sykefraværet og brukte mye mindre medikamenter, i motsetning til gruppen som fikk standardbehandling. En annen forskning fra 2008 utført av Witt bekrefter disse resultatene, men også at effekten av det vedvarer etter 6 måneder. Et annet tysk studie utført av Håke, Müller og Schade-Brittinger, utført på 1162 pasienter med kroniske korsryggsmerter, ble delt inn i 3 grupper. Den ene gruppen fikk akupunktur, den andre gruppen fikk overfladisk nålebehandling på ikke-akupunkturpunkter, såkalt placebo-akupunktur. Og den tredje gruppen fikk tradisjonell behandling med fysisk aktivitet og medikamenter. Resultatet er meget interessant. De som fikk akupunktur responderte med 47,6%. De som fikk placebo-akupunktur responderte med 42,5%. Og den siste gruppen responderte med 27,2%. Dette viser at akupunkturmetodene det overgår vanlig tradisjonell behandling. Et studie utført av Witt i 2006 viser positive resultater ved behandling av nakke- og skuldersmerter i forhold til standard medisinsk behandling. I tillegg konkluderer Witt med at akupunktur er en effektiv behandlingsmetode for nakke, skuldre, hofte, hodepine, kne og ryggsmerter. I 2004 fikk Alrek Norges første doktorgrad i akupunktur med temaet tilbakevendende urinveisinfeksjoner hos kvinner. Mange kvinner sliter med dette her. Reduksjonen av resturin i blæren etter vannlatning ble betraktelig redusert etter akupunkturbehandlingen. Flere studier viser også god virkning mot hetetokter i overgangsalderen. Borud 2008, et stort norskt prosjekt, kom frem til at de kvinnene som fikk både akupunktur og råd om livsførsel, fikk minsket hetetoktene og dens intensitet mot de kvinner som bare fikk råd om livsførsel. I en oversiktsartikkel fra White 2003 fremgår det 4 studier om at akupunktur kan ha god virkning mot menstruasjonssmerter. Det fremgår også 3 studier med lovende resultat mot infertilitet.